tema mitt I dag30, 60 og 100 fold. Jeg har studert litt på det der med hva forskjellen det liksom mengden? Det en ting jo når du gir, skal du få igjen så og så mye, men jeg tenker at Guds rike handler om tre faser da. Og da avslører jeg litt I forhold til det at hva jeg tenker Jesus prater om når han prater om å så ordet. Og jeg skal lese noen av de ordene etter hvert, men først så hadde jeg lyst til å lese Efeserbrevet 4:11-16. Efeserbrevet 4:11-16. Vers 11 jo spesielt kjent. Og der står det at han ga noen, ikke alle, han ga noen til å være apostler, noen til å være profeter, noen til å være evangelister, og noen til hyrder, og noen til lærere. Da står det noen. Men liksom jeg har vært I miljøet hvor liksom nesten alle streber etter å være en sånn tjenestegave da. Men det egentlig få som skal være det. Men jeg tror at alle menigheter skal ha fylden av det da. At vi skal ha alle gavene i kirka, og det en grunn for. Og så har jeg hørt undervisning om apostler, profeter, hyrder og lærer og de tingene og sånn, og så får man et bilde at det skal være, den skal være sånn eller sånn eller sånn. Men Gud har skapt oss så forskjellig. Så jeg tror at du har like mange apostler som du har, altså mennesker som det da. Jeg tror ikke du finner én lik apostel. For hvis du ser på Jesu 12 apostler da, og så forsvant jo den ene, men så kom det en til. Men hvis du tenker på Paulus da, som har så radikalt annerledes enn alle de andre. Men så har du noen av dem som ikke vi har hørt så mye om. Så jeg tenker at det der å tørre å tenke både mindre, men også større om det der med tjenestegavene da, at man har løftet de kanskje litt for høyt, fordi at vi har forbilder som Paulus da. Og når jeg vokste opp så sang vi jo «Jeg vil ligne Daniel, og jeg vil ligne Ruth». Men og veldig mange, jeg inklusiv, kan innrømme det at jeg har tenkt å kunne vært som den liksom. Vært som den bibelske helten. Men du vet, det så forskjell. For jeg tenker at når Gud utvelger da, noen, så bruker han jo det menneske han har utvalgt, med de evnene og den kvaliteten det mennesket har. Personligheten også. Det jo veldig forskjellig hvordan personlighetene våre Så jeg har liksom... Nå det sagt om tjenestegavene, men de der av en grunn. Derfor så kan det ofte bli sammenligninger. Men hvis det... Når jeg går gjennom apostelens gjerninger, så står det jo stort sett mye om Peter og Johannes og Paulus. Jakob også litt, men ikke så mye om han. Han har skrevet litt, han har et brev som han har skrevet. Men det står veldig mye om Paulus. Det står veldig mye om Peter og noen få andre. Men det var veldig mange andre også, som gikk under radaren. Det en ting. Og så... Personligheten min litt sånn at jeg liker at ting skal skje, jeg liker at ting skal være fart, det skal være spenning, og så videre, sånn og sånn og sånn. Men vi så forskjellige. Og så har jeg måttet erkjenne da. Jeg har endelig kommet til en erkjennelse. Nei, men på det der med at det ikke like sterkt hele tiden. Det er forskjellige ting. Og blant annet så har jeg lagt merke til at for Paulus, han både vekte opp døde, han sto opp fra de døde selv også. Han ble jo steinet, og så vekte de andre opp også. Skjedde det sterke ting med Paulus og Peters hender. Skyggen av Peter helbredet de syke. Men det står også om at Peter hadde en syk svigermor. Det står også om at Paulus forlot Timoteus I en by. Syk. Man skulle jo tenke liksom at Paulus var på nivå med Jesus, liksom. Men ingen vil noen ganger være på nivå med Jesus, men menigheten vil være det, fordi vi en kropp. Så summa summarum, så vi Jesus på jord. Men forbildetanken min da, det jeg prøver å dra det litt ned på et menneskelig nivå, som gjør at det går an å forstå det.
Jeg vet ikke om dere henger med på hva jeg sier. Ja, men at det må ikke blåses for høyt opp. Profeter for eksempel, de er så forskjellige de også. Jeg kjenner flere som har profetisk gave, og ikke bare som kan profetere litt, men som har mer profeten som tjenestegave da. Og jeg kjenner, og de jeg kjenner, de er veldig forskjellige. Og sånn vil det være med pastorer, sånn vil det være med bibellærere. Derfor så hører alt oss til. Og noe av oppgaven for disse tjenestegavene, det kommer jo neste vers. Og de neste versene, hvorfor er de satt i menigheten? For at de hellige, det er deg og deg og deg og deg, og alle som går i en kirke, det er for at de skal bli utrustet til tjenestens arbeid. Til oppbyggelse av Kristi kropp. Og så kommer det noe av det jeg skal inn på mer og mer. Inntil vi alle når fram til troens enhet, kunnskapen om Guds sønn, og så er det det der med til manns modenhet, til det mål av vekst som rommer Kristi fylde. For at vi ikke lenger skal være som små barn, det er herlig å være et lite barn. Et lite barn er sønn i huset, er barn i huset, enten det gjør i buksa, eller hvordan det går med det barnet, om det slår seg en ting. Du vil aldri bli kastet ut av faderhuset. Barn er og forblir barn. Barn er like høyt elsket 24-7 av mor og far, selv om man til og med kan irritere mor og far. Er det ikke sånn da? I hvert fall det, nå snakker jeg om det naturlige. Mens Gud, han vil aldri forkaste oss. Han vil alltid si, kom til meg. Han vil alltid si, jeg elsker deg. Jeg ser på deg som hellig, feilfri og fullkommen. Det er en sannhet. Men det er jo noe med det å vokse også da. Vokse opp til manns modenhet. Vokse opp til han som er hodet. For at vi ikke lenger skal være som små barn, og bli kastet hit og dit, og bli drevet omkring av enhver lærdomsvind, ved menneskets knep, for det finnes, ved listig kløkt i villfarelsens kunster. Her kunne vi sikkert dratt inn noen vanlige norske ord, men det er noe, sånn det står. Men hva skal skje? Jo, sannheten, tro i kjærlighet, det gjør at vi alle kan vokse opp til han som er hodet, Kristus. Og det å vokse opp betyr ikke, det er ikke noe sånn strebersk i det. Det er egentlig noe naturlig som skal skje. 30, 60 og 100 fold snakker jeg om nå, som tre faser. 30 fold, 60 fold og 100 fold snakker Jesus om flere steder. At det skal gi avkastning, det skal være en frukt av livet vårt, som er 30 fold, 60 fold og 100 fold. Og så har jeg stilt meg selv, hvordan kan jeg leve i denne 100 fold? Det er jo herlig. Nei. Jeg synes det da, at det motiverer meg at det er alltid mer å få. Det er alltid, man kan lære alltid noe nytt. Man kan alltid vokse. Og så har jeg møtt folk som ender opp med at jeg tror at en del kristne naturlig vokser, og så er de litt, de er ikke helt trygge på grunnvollen, men de har vokst allikevel. Og jeg har lest bøker om at de stille årene, ørkenvandringer, veldig mye sånne type ting som jeg tror er en naturlig greie i en kristens liv. Og det er da man ikke skal, holdt jeg på å si, feile på grunnvollen. Det er da man skal vite at man har bygd på skikkelig klippegrunn og ikke sandgrunn. Sandstranda, vet du, der er det masse steiner, småsteiner. Det er vår egen rettferdighet, men det er han som er klippen. Når vi bygger på hans liv, grunnvollen som er Kristus, da forsvinner jeg litt ut av om jeg klarte det eller jeg ikke klarte det, om jeg var god eller om jeg var dårlig, om jeg hadde valgt det rett eller valgt det feil. Men det er noe med det der at det å bygge livet sitt på noe annet, det handler om en grunnvoll som må på plass, som jeg tror handler om at noen hopper bukk over de første fasene, derfor så tror jeg 30, 60 og 100 fold, handler også om en vekstpotensiale. Da. Og at vi kanskje må gå den veien alle sammen. Og jeg tror, om meg selv, om mange også, at vi kanskje kan være på 30 fold stadig et sted, 60 fold stadig et annet sted, og kanskje 100 fold på et annet sted.
at det ikke noe statisk her. Ja, nå er jeg kommet frem. For det sier Paulus nå om. Ikke tro at du har skjønt det, for da har du ikke skjønt noen ting. Men vi har skjønt noe også. Men vi har ikke skjønt alt. Så fylden, det å vokse opp til hodet, det tror jeg vel kanskje ikke vi får oppleve fullt ut her da. Men det er mulighet for å strekke seg. Er vi enige om det? Og da kommer jeg til, kan lese fra Markus 4:20. Og så skal jeg lese Matteus 13:23. Dette er begge de stedene der hvor Jesus prater om Guds ord er som et såkorn. Og da først skal jeg lese Markus 4:20. Etter at han hadde forklart dem om at såmannen går ut, og noe havner der, og noe havner der, så kommer han til liksom løsningen, så sier han, men de som blir sådd i god jord, det ordet du hører, og de blir sådd i god jord, det er de som hører ordet, og så tar imot det. For det er ikke bare å høre, det er noe med at du kan ta imot det. Da står det at det bærer frukt, noen 30-fold, noen 60 og noen 100-fold. Og det å ta imot, det er flere ord i vers, eller flere ord i Bibelen som forklarer hvordan vi tar imot. Ruth Anne har i sommer pratet om noe som heter lambano. Det er en mer sånn aktiv greie som du gjør, at du tar imot noe. Det ordet som står her, paradekomai, det handler om å akseptere, innrømme. Altså når du hører ordet, så kan det være noen ganger at det går på tvers av følelser. Det kan gå på tvers av det som kanskje er gjengs oppfatning. Da. Men å innrømme, altså gjøre at, si at ja, men Guds ord, det er sant. Det vil jeg tro på. Det handler om også å ta imot ordet. Så akseptere, det er å motta, ta opp, ta på seg selv og innrømme, det vil si å ikke avvise det. Akseptere, motta. Så det å holde for sant, har vi sagt. Det å være sannhetssøkende er et annet ord. Det å tenke ikke at jeg har forstått alt. Så når man leser noe i Guds ord som på en måte treffer, at man holder det for sant, det er også å motta da. Så sier Jesus her at den som hører på den måten, og tar imot det på den måten, han vil bære frukt. 30-fold, 60-fold og 100-fold. Det kan være en vekst i det. Og Matteus 13:23 snakker om å tro og forstå. Første verset var å tro og ta imot. Også når han sier det i Matteus 13:23, så sier han, men det som blir sådd i god jord er den som hører ordet og forstår. Så det handler om å forstå. Derfor så må vi predikantene være forskjellige. Da du hørte det fra den munnen, da tok det tak. Derfor så trenger vi hverandre. Derfor så trenger vi forskjellige røster. Derfor så må vi ikke legge til oss liksom at jeg har den favoritten, og den vil jeg ikke høre på. Nei, for alt tjener til gode. Og plutselig så vet man ikke hvem som sa det en gang. Og så satt den i sikringsboksen. Og så kom lyset på. Summen av apostlene, profetene, hyrdene og lærerne. Derfor så har jeg en tro på at vi må være en bredde som preker her i huset. Og det synes jeg vi er også. Og så er det noe med å sette seg ned og høre på ja, kanskje noen som man ikke tenker. Jeg har gått i den fella mange ganger og innrømmer det gjerne. Men jeg blir så glad når ordet blir levende. Også at det kom fra en unge da. Eller at det kom fra en person jeg ikke likte så godt. Det gjør ekstra vondt, men det er veldig godt. Håper du forstår hva jeg sier. Så vi lærer underveis at Gud bruker, spesielt noen har utpekt, ja, men han bruker også hvem han vil. Og det synes jeg er godt å innrømme. Men her sier Jesus at noen ganger så tar vi imot ordet på en spesiell måte, og så handler det om å forstå ordet. Da vil det bære frukt og gi avkastning, en 100-fold, en 60 og en 30. Der begynner han på 100 og så går han ned til 30. Andre ganger så begynner han på 30 og går opp til 100. Det er ikke viktig, tror jeg. Men når det handler om å forstå, da, når det står det,
syneimi, et eller annet sånt nå, så handler det om å sette sammen og mentalt fatte. Så det, derfor så er det sånn det er lov å bruke huet også. Og så det mentale da, noen ganger hvis det henger med, så hjelper det. Så det er ikke dumt det altså. Å ha dagligdagstale også, så kunne vi jo lest disse gamle 30-oversettelsene og andre vanskelige oversettelser, og så er det ikke like lett å få tak i. Så jeg veksler på bibler. Noen holder den bibelen for å være korrekt, andre for den. Men jeg tenker summen her også. Vi må stole på at den hellige ånd blåser liv i ordet. Og derfor så blir jeg litt sånn der rett galt. Nei, men alt hører dere til. Og det gjelder i det meste. Så det å forstå, det handler om å mentalt fatte, og overveie, og forstå, og så står det å være klok. Det vil si at hvis du holder ord for å være sant, så handler det om å forstå og være klok. Det, vil du være klok, så sett deg inn og prøv å forstå også. Det er ikke dumt. Lov å bruke huet. Vi vet jo alt i vår ånd, men så samarbeider Gud med huet vårt. Det å forstå, vurdere og være klok. Sette sammen, ta imot, selv om det strider mot dine følelser. Kan også lese ut ifra det og forstå. Da. Så tre stadier i kristenlivet er det vi prater om. Barn, unge og fedre har jeg pratet mye om. Så skal ikke bruke veldig mye tid på det, men litt rann. For der også prater Johannes brevet om det. Jeg skriver til dere barn. Fordi synd, alle er jo barn. Vi er jo barn hele livet, sånn sett. Så vil du ta med deg den fasen. Men jeg taler til dere barn, for synden er dere tilgitt for hans navns skyld. At det er noe som den viktigste basicen vi får med oss. At vi forstår, vi tror, hegner om, vi aksepterer at vi er tilgitt. For det er ikke dagligdags veldig mange steder. Da er det å stadig fly til botsbenken og bli veldig synsopptatt og synsfokusert. Og så har vi sagt at vi skal være sønnsopptatt. Opptatt av sønnen og ikke synden. Så jo mer vi fokuserer på sønnen, så blir vi likedannet til det samme bildet som vi synger her på søndagen også. Ser inn i dette speilet. Og bli dannet lik han. Jeg skriver til dere barn, for syndene er dere tilgitt. Det har skjedd, det skjedde for 2000 år siden. Du er tilgitt. For hans navns skyld. For at vi skal ære det han har gjort. Da. Og på søndagen snakket jeg om Jesu blod. Viktigheten av også å ha det inn i grunnvollen. Jesu blod, og ikke hoppe bukk over det. Nå har jeg hørt veldig lite det her, men det svirrer rundt mange lærere i dag, og derfor så tar jeg det også opp, at Jesu blod er superviktig. Det er vel sagt selvsagt, men det er ikke alle som sier at det er selvsagt. For man tenker liksom, hvorfor trengte Jesus å dø? For jeg har jo aldri gjort noe gærent. Jeg har aldri vært en synder. Nei, men greia er at da sliter du med mesteparten i Bibelen. Fordi veldig mye av læren går ut på at vi alle er fra Adam, og så trengte vi å bli kvitt det gamle, og så fikk vi noe nytt. Vi la det gamle bak, og så ble vi nye skapninger. Men vi hadde ikke behøvd å bli nye skapninger hvis den gamle var god nok. Og det er ikke sånn at han har lappa på den gamle en gang. Den gamle skapningen. Dette her kunne, tror jeg, hjelpa veldig mange psykisk også. Å forstå og hegne om det ordet og holde det for sant. Og tviholde på det. Og forstå at det gamle er borte. Se. Så det handler om å se, forstå, se, få opp øya. Ikke det fysiske, men de åndelige øynene. Se at alt er nytt. Så tror jeg vi ville ha slept mye av det gamle. Jeg har gått i terapi, jeg har tatt timer, jeg har vært på kurs. Så jeg bare sier at det, i et øyeblikk så kan Jesus sette fri. Jeg tror på å behandle og ta det seriøst, absolutt. Men hvis vi tenker på det, hvis alt det gamle var borte, og alt er blitt nytt, og så er jeg som Jesus er nå,
Da hadde vi ikke hatt så veldig mye bekymringer, da hadde vi ikke hatt så mye plager. Så vi jo ikke der alltid, jeg sier ikke det. Men det handler om å tro at det gamle borte, og at alt blitt nytt. I hvert fall holde fast i det. Og så prater han om fedrene i vers 13. Jeg skriver til dere fedre fordi dere har lært å kjenne han som fra begynnelsen. Jeg skriver til dere unge fordi dere har seiret over den onde. Jeg skriver til dere barn fordi dere har lært faderen å kjenne. Jeg har skrevet til dere fedre fordi dere har lært å kjenne han som fra begynnelsen. Jeg har skrevet til dere unge fordi dere er sterke, Guds ord blir i dere, og dere har seiret over den onde. Her går det litt fram og tilbake. Her sier også Bibelen at de barna også kjenner ham. Men det handler om når vi blir fedre, så kjenner vi Gud på en annen måte. Da er vi. Da blir det, hva heter det? Det gir mer mening, det som et vers som jeg glemte som jeg har finnet fram her. Og det jo i 1. Johannes brev 4. Og det står jo i forbindelse med kjærligheten, for at hvis vi leser om, hvis du tenker 30, 60 og 100 fold, så kan du tenke sånn at når du leser Korinterbrevet da, 1. Korinterbrev 12, 13 og 14, så handler det om nådegavene. Men det står at de skal opphøre. Så det er ikke 100 fold altså. Nådegavene er ikke 100 fold. Det er kjærligheten som 100 fold. Så det å vandre i kjærlighet, det 100 fold. Da kan du sjekke på den hver gang du kjenner at nå tok du et godt valg. Du valgte kjærligheten i stedet for noe annet. 100 fold. Ding. Det på fedrenivå. For når Jesus underviser disiplene, så sier han at når dere lever i verden, så elsker dere de som hater dere. Dere gjør ikke som verden, dere lever på et annet plan. Slik viser dere at dere mine sønner. Slik viser dere at det barn av deres far i himmelen. Check, 100 fold. Men når det står om kjærligheten her i 1. Johannes 4, så står det ved dette er kjærligheten gjort fullkommen. Det vil si at den er ikke nødvendigvis fullkommen, har vært det hele tiden. Men det et stadie hvor kjærligheten kan bli fullkommen. Og da et check igjen, 100 fold. Ved dette kjærligheten gjort fullkommen blant oss. At vi kan ha frimodighet på dommens dag. Barnestadiet handler om å forstå at vi tilgitt. Ungdomsstadiet handler om å tilegne seg Guds ord. Og bli sterk. Og stå imot den onde. Stå imot piler. Brennende piler. Ikke falle for enhver løgn som kommer kastende imot oss. Og et hvert vær og enhver vind. Og så vokser vi opp. Så frimodighet på dommens dag. Den må inn. For som han slik vi i denne verden. Og da påstår jeg, når Johannes skriver det, når han tenker på at sånn som Jesus sånn vi i denne verden. Det 100 fold. Det maks. Og lever vi der alltid? Nei, det gjør vi ikke, men vi ser at det det som å vokse opp til manns modenhet. Men han sier det ingen frykt i kjærligheten. For den fullkomne kjærligheten driver frykten ut. Og frykten av straffen i seg, den som frykter ikke gjort fullkommen i kjærlighet. Så da er man på 30 eller 60 fold. Og det ingen fordømmelse det heller, men da vet man at her det mer land å innta, her det noe å innta, hvis jeg kjenner på frykt. Uansett hva det har jeg frykt i hverdagen, ja, men da finnes det en 100 fold der, det finnes en fullkommenhet der, det finnes en kjærlighet som gjør at du ikke frykter, som gjør at du kan hvile, som gjør at dette går bra. Om du mangler, vi hadde besøk av en predikant der for en tid tilbake, han trengte, hva han sa, 30 millioner i løpet av juli. Og det virket ikke som han var veldig nervøs for det heller. Det mulig han spiller veldig godt, det kan gå til henne. Men poenget at frykten hindrer oss, frykten holder oss tilbake. Så jeg merker at nå, med en gang frykten kommer på et eller annet område i livet mitt da, og det kan være i ekteskapelige ting. Det kan være at man har mangler. Det kan være sykdommer. Ja, plutselig så kjenner man et eller annet og håper det. Så må vi sjekke det. Og så kan engstelsen, frykten ta deg. Men den fullkomne hvile, det 100 fold. Det check. Da vet man at man vet man at man vet man. Da vandrer man i hvilen, vandrer i troen.
Så her det vekstmuligheter hele veien. Så det ingen frykt i kjærligheten, men den fullkomne kjærligheten driver frykten ut, og frykten den har straffen i seg. Den som frykter ikke gjort fullkommen i kjærlighet, så står det jo at vi elsker han fordi han har elsket oss først. Så det å være som han i denne verden, da. Hvor lett det? Jeg tenker når jeg ute på, når jeg har hatt lang ferie, så ser jeg jo folk som syke, jeg ser folk som det mange ting. Hvis jeg hadde vært Jesus, hva ville han ha gjort? Hadde Jesus flyr rundt og helbredet alle som alle behovet han møtte? Eller var det de som kom til han helbredet? Har du tenkt på det? Du har tenkt på det? Jeg har tenkt mye på det faktisk. Fordi at når jeg var yngre, i troen også, kanskje som en ungdom, i det åndelige, så la jeg et større press på meg enn det som jeg tror riktig. Og jeg utfordrer meg selv mye mer enn det som jeg utfordrer meg i dag også. Men det å være, det å leve, det bare å være til, det handler om å kjenne Gud, det handler om å kjenne han som fra begynnelsen av, og se hva Jesus, hvordan han har gått foran oss. For jeg plutselig så oppdaget jeg det, at det veldig få tilfeller i Bibelen der Jesus løper etter folk og helbreder de. Det de som kommer etter han. Så jeg måtte snu litt på det og begynne i andre enden. Jeg måtte heller begynne å jobbe med det faktum at har jeg noen i det hele tatt som løper etter meg? Har jeg noen i det hele tatt som følger meg? Som har tillit til meg? Og de tilfellene der folk kommer og spør, kan du fikse dette kneet, eller kan du helbrede denne albuen, eller denne skuldra, eller sånn og sånn og sånn, da forvandles et eller annet inni meg. For da vet jeg, for jeg kjenner Gud på det området, jeg ser hvordan når mennesker kom til Jesus, det var ingen som gikk skuffet derfra. Men det er veldig få som kommer til Jesus. Og folk kjenner meg som en som ber for syke, men allikevel så spør de ikke. Allikevel så kommer de ikke. Nå legger jeg hendene på noen for det, altså. Ikke misforstå meg, men nå bare drar jeg det litt sånn. Når jeg på ferie, jeg kan gjerne be for syke, men da må vi komme til et punkt hvor kan du fikse dette? Når jeg sitter i samtaler, hvis folk vil ha, ja, men da Gud raus. Enten jeg føler det eller ei. Følelser, det ligger på 30 og 60 foldplanet. Følelser, det godt. Vi elsker følelser. Men noe av de største miraklene jeg har jeg sett uten at jeg har følt det. Og det jeg litt glad for, fordi det ikke basert på hva jeg føler eller kjenner. Det basert på han. Det basert på Jesus. Det basert på min hvile i han. Din og min hvile i enhver situasjon. Økonomi, og så har jeg måttet jobbe mye med. Virkelig. Og jeg ble så overrasket en gang når jeg møtte på det der med at du kan tenke mentalt noen ganger for mye. Det var Trude skulle ha seg en jobb, og så sa jeg, du må gjøre sånn og sånn og sånn og sånn. Nei, jeg bare, sånn skal jeg gjøre det. Wow, så kult. For vanligvis er det jeg som har tatt noen sånne valg i livet, men at vi vokser opp og tar gode valg, og kjenner når troen tar tak, da tenker jeg det 100-fold. 30, 60, 100-fold. Da måtte jeg bare stå og gi vakt, og så fikk jeg se. Jeg sa ikke, ja, for å si det sånn, det går da. Hun fikk jobben nå. Av flere hundre søkere, og nå er jo noen år tilbake i tid. Så du vet, vi alle, og da også var jeg en lærer og reiste rundt og prekte, men vi skal ikke se ned på hverandre, sånn som jeg har gjort av og til. Sånn som vi noen ganger kan gjøre. Så 30, 60 og 100 fold, tror jeg handler om faser. Hebreerbrevet 5 skal gå mot en avslutning. 5:12-14 så sier Hebreerbrevet, snakker litt om umodenhet da. Umodenhet iblant oss.
Han sier de at for selv om dere på denne tiden burde være lærere, så trenger dere igjen at noen lærer dere hva som er de første grunnsannhetene i Guds ord. Og dere er blitt slike som trenger melk og ikke fast føde. Så vi må alle erkjenne at noen ganger så er det, har du spilt stigespill noen gang? Så tror du du er i mål, og så bare raser du tre rekker ned igjen. Og sånn kan det nesten oppleves noen ganger. Det er tre steg frem og ett tilbake. Kanskje til og med ett steg frem og fire tilbake. Men tanken er at det er visse ting som bygges stein på stein. Prater om sønnen at man kan bygge forskjellige slags hus. Bare man har grunnvollen rett. Og så er det ingen som kan peke på huset ditt og si det er feil, det er feil. Men for hver enkelt så er det viktig allikevel at fundamentet må være rett. Da. Og det er noe som er grunnvollen, det er noe som er det fundamentale som må være på plass. Så kan man bygge hus med saltak, hus som er flate på toppen. Man kan bygge mye rare hus, skjeve hus, og det er veldig populært i dag i byer og sånn. Men så lenge fundamentet er rett, så blir det stående, vet du. Selv om det blåser, selv om det er rart det huset er, at jeg kunne ikke tenke meg å ha et sånt hus. Nei, det er heller ikke ditt hus. Du skal sørge for ditt hus. Bare pass på at fundamentet er rett. Derfor så ser vi igjen og igjen at vi trenger å komme tilbake og sjekke fundamentet. Og Hebreerbrevet sier at vi trenger noen ganger mjølk og ikke fast føde. For den som bare får melk er ukyndig, og her mener jeg er noe av hovedåra i fundamentet. For den som bare får melk er ukyndig i rettferdighetens ord. Jeg blir lei meg når jeg hører gamle mennesker sier «jeg håper det holder». «Jeg håper det holder». Det sier meg, det er noen signaler som sier at «har du fått tak i rettferdighetens ord?» som Bibelen kaller mjølk. Altså det er det å få det på plass. Rettferdighetens ord. At du vet, at du vet, at du vet. Frykten for straff er borte. Du bare vet at det holder. Du vet at det er bygd på Jesus, ikke på deg selv. Det er ikke bygd på dine egne handlinger, selv om du har vært flink. Og har vært dårlig, så det handler ikke om det. Det handler om troen på Jesus Kristus. Og på hva han har gjort. Hans liv er 100% rett, og det er ditt liv. Han er ditt liv. For hver den som bare får melk, er ukyndig i rettferdighetens ord, for han er et spedbarn. Det er dumt å være spedbarn når du er gammel. Det ser litt rart ut. Dette er jo selvsagt i det åndelige, men det er litt sørgelig. Derfor så når vi går i en menighet, hører undervisning, det å få både fast føde, men også mjølk. Jeg kan også merke at når jeg noen ganger trykker skikkelig på dybder som går på fast føde, så detter noen ut, absolutt. Og det, sånn vil det alltid være, for vi er på forskjellige forskjellige stadier i livet alle sammen. Så ikke fortvil om du går hjem fra et møte, og det her skjønte jeg ikke helt. Men gjør heller som Maria og de andre som sier at de bevarte det i sitt hjerte. Og så plutselig så dukket det opp. Jeg hørte mye tung forkynnelse når jeg var ganske nyfrelst. Skjønte ingenting, men jeg var bare sånn glupskull, vet du. Og så gikk det noen år. Plutselig så bare fikk jeg den ene åpenbaringen etter den andre, vet du. Men så sjekket jeg noen notater fra gamle dager. Og da hadde jeg jo sittet og hørt på en eller annen bibellærer som hadde lagt ut om akkurat det og sånn og sånn og sånn og sånn. Så du vet aldri når det våkner. Så det der å kaste seg over maten, det er bra. Ok, men fast føde, vers 14, er for dem som er modne. Det vil si, hør nå, hvem er det som er moden? Jo, det er den som har gjennom bruk, gjennom livet da. Så jeg tror ikke det er noen som er på denne 100 stadiet med en gang. Jeg tror vi må gå veien. Og så tror jeg virkelig at det er en fast føde som er for de modne. Det vil si den som gjennom bruk har trent opp sansene sine til å skjelne mellom godt og vondt. Og det er en lang undervisning som går på det med de to trærne.
som jeg bare skal touche i veldig kort. Det å skjelne mellom godt og vondt. Mange tenker på det at det altså jeg påstår at det to typer godt og vondt da. Og nå vi veldig kort på dyp, og så skal vi rette opp igjen, ok? Så det å skjelne på godt og vondt, det å skjelne på de to systemene, trosystemene, som kunnskapens tre, eller livets tre. Livets tre det bare Jesus det. Mens kunnskapens tre, den viser både godt og vondt. Og det, i starten så tenkte jeg må skjelne på hva som godt og vondt. Men begge deler finnes i det treet. Da sier jeg sånn at det gode, det livets tre, og så det vi skal holde oss unna, det godt og vondt. Men da blir det feil det som står her, for det står at vi skal trene opp sansene på skjellene mellom godt og vondt. Kan virke som at, jeg vet det forskjell på godt og vondt, men det er på et dypere plan enn det. Dette handler om å forstå. Dette handler om å forstå hvem Gud er. Det handler om å forstå hvordan vi møter folk i hverdagen. Det handler om at noen ganger, så kan det som ser feil ut være rett, og det som feil være rett, det blir det samme igjen, og det som rett være feil. Så noen ganger så har jeg måttet ta valg utifra, jeg kan ikke ta valget mitt før jeg har spurt Gud. Og noen ganger så sier Gud, hva vil jeg ha gjort? For når du kjenner Gud, så kan du ta gode valg, uavhengig om han skriver på veggen din, uavhengig om du får et vers, uavhengig fordi du blitt moden, så kan du ta et valg uavhengig av det. Fordi du kjenner kjærligheten. Du kjenner Guds hjerte. Hva rett i den saken her, sånn for eksempel? Visdommen også ligger i dette. Som Salomo, som da valgte rett en gangen to stykker påstod å ha samme barn. Og så kranglet de om hvem som eide barnet. Og så får Salomo den ideen om at drep barn, og så gir vi halvparten til hver. Og da kommer hjertet fram i disse to damene, og den ene sier, nei, spar barnet. Og den andre sier, ja, kom igjen, la oss ta halve hver. Da, det er noe visdom som ikke kommer fram uten at Guds ånd slipper til. Da. Og det, noen ganger så kan ting ta tid, men jeg har noen erfaringer med hvor Gud sier, hva ville jeg gjort hvis du hadde vært Gud? Og jeg ikke Gud, men jeg hans barn. Og vi hans barn. Vi som han i denne verden. Og kan ta gode valg. Ikke basert på følelser, men basert på at vi kjenner han som kjærligheten. Vi vet hvem han Vi kjenner han som fra begynnelsen. Ja, det var blandet kost i dag. Fikk du noe ut av det? Det 30 fold, 60 fold, 100 fold. Korintermenighetene var en barnslig menighet. Der var det mest bråk, der var det mest synd, der var det mest av alt. Der står det om nådegavene. Nådegavene vi veldig glad i her i menigheten, og de til for å brukes. Men når det fullkomne kommer, så forsvinner det. Og da det bare tre ting som blir stående igjen. Det tro, håp og kjærlighet. Men størst kjærligheten. Så kjærligheten det Guds egen natur. Den har vi fått, og så det å trene oss på å leve ut det. Så noen ganger så har jeg tatt noen valg, og det kan nesten se ut som jeg tar et feil valg. Jeg tror nesten det selv også, men jeg opplever at jeg skal gjøre sånn og sånn og sånn. Og så ble det rett. Så sitter jeg etterpå, så smart jeg var. Nei, jeg tenkte jeg blir ydmyk, for jeg tenker, dette hadde jeg ikke klart med min egen fornuft. Så det å ha kjærligheten som målestokk, det jo Jesu liv, det jo hvem Gud da. Og da blir det for raskt noen ganger å svare for fort, det blir for dumt å prate før du tenker, og gjør noen av oss det, jeg også, og dumma meg ut mange ganger på det. Men det å gi det litt tid noen ganger, så vil du finne ut at, ja, da var det Gud som var i deg. Dette har ikke kjøtt og blod åpenbart for deg. Dette vår far i himmelen som er åpenbart for deg. Amen. Det ble en artig tale. Som du kanskje må høre igjen for å få mer av. Men takk for det. Så takk, far, for at det som
var meningen vi skulle få tak i dag, det traff, og det som ikke skulle ha tak i dag, men som skal ligge lagret til senere, det kommer tilbake.